Hei, velkommen til Brettspillet med Takas. Dette en videoserie hvor jeg får med brettspill og kortspill, og forteller om hva de handler om, og ikke minst, hva synes du om det? Ja, det er Star Wars! Star Wars Rebellion! Ok, husker du den første Star Wars-filmen, altså Star Wars episode 4? Da Mon Mothma reiste inn på Naboo med en opprørsgjeng, og så klarte de ikke. De klarte bare å ta litt grann, og så... og ble fanget av Boba Fett. Og Luke Skywalker prøvde å komme til utsetning, men klarte de ikke. Og i stedet for, så ble han gjort om til den mørke siden og bytta lag. Det var da Chewbacca sendte inn en skvadron for å ødelegge Death Staren som var under produksjon. Så Imperiet sendte da Death Staren sin over til Kessel, der de visste at rebellen hadde base og skjøt den i fillebiter. Men det viser at rebelbasen var på Alderaan hele tiden, den som ikke ble eksplodert i filmen. Og her sendte de da et siste oppgjør for å knuse Imperiet. Men Imperiet hadde andre planer, og sendte inn alt de hadde mot Alderaan, og knuste opprørerne. Og Imperiet vant. The end. Hello! Men Takas, det var jo ikke sånn det skjedde. Jo, i min versjon så var det det. I Star Wars Rebellion så kan det nemlig du endre historien i Star Wars-filmerne, Star Wars 4, 5, 6 med andre ord. Her kan du... andre alt egentlig. Alt fra hvilke planeter som er opprørsplassen, hvilke planeter som blir ødelagt, hvilke helter som blir onde, om noe i det hele tatt. Altså, mye kan forandre seg her. Og det er liksom veldig kult. Du kan gjenskape, eller forandre historien som du kjenner den. Og likevel så får du Star Wars-følelsen. Brettet tar vanvittig stor plass, som du ser. Det er jo hele bordet mitt her, og litt til, skulle jeg gjerne trengt. Fordi det tar plass, rett og slett. Det er så mye, det er vanvittig mye med komponenter her. Men det er også det som er litt kult. I begynnelsen er det ikke veldig fylt ut på brettet her, men Imperiet kommer fort til å ekspandere seg, mens rebellene prøver så godt de kan å holde seg i livet, og skjult ikke minst. På denne siden av brettet, med Coruscant, så spiller Imperiet. Og Imperiet skal da utforske galaksen og prøve å finne rebelbasen og ødelegge den til slutt, selvfølgelig. Men det er veldig mange systemer i galaksen, og de er ikke lett å holde orden på. Samtidig så driver de på med sabotasjeoppdrag mot meg, som gjør det vanskelig for meg å klare å utføre oppdraget mitt. Jeg har da vanvittig mange enheter til disposisjon. Jeg kan produsere enheter i massevis, og sende de rundt omkring med mine helter. Det er jo da de onde helterne. Og rett og slett prøve å finne ut hvor de er hen. Men samtidig så kan jeg også gjøre egne oppdrag for å sabotere rebellene, eller sende min innflytelse over til dem for å ta over planeter, eller sabotere deres oppdrag, eller konvertere deres helter til min side, sånn at jeg får mer å rytte med, mens de får mindre å rytte med. Og det er smaken av seier. Velkommen til opprørssiden. Jeg må virkelig jobbe for å skjule meg for Imperiet. Imperiet sprer seg overalt på brettet, og et sted her på en av planetene er basen min. Og basen min ligger da her, med ett kort som viser hvor basen min er. Jeg må da prøve å holde skjult så godt som mulig, samtidig som jeg prøver å sabotere for Imperiet. Men hvordan gjør jeg det? Jo, jeg spiller oppdrag. Oppdragene her, de varierer veldig sterkt på hva jeg kan gjøre, og de gjør veldig mye å spille. Men for å gjøre oppdrag, så må jeg sende mine ledere ut på oppdrag. Det kan være Leia, det kan være Luke, det kan være General Raken, eller Jan Dodana, eller Mon Mothma. Altså, alle de kjente helterne fra rebellsiden, de kan sendes ut på oppdrag. Og det kan være oppdrag som å sabotere, sprenge opp produksjonen, overta planetene, prøve å stoppe Death Star i minste. Altså, det er veldig mye jeg kan gjøre for å stoppe eller forsinke posisjonen til Imperiet, samtidig som jeg får gagne det selv også. Veldig mye av det spillet her handler om å holde basen min skjult, men det viktigste er å sabotere Imperiet, samtidig som jeg klarer å få litt innflytelse i nabosystemene. Så jeg har veldig mye som står på spill, og det er mye jeg må gjøre på en gang, og jeg har aldri nok ressurser til det. Men det er akkurat sånn det skal være. Nok av det er Rebel Scum. En av fordelene med å være Imperiet, det er at rebellene alltid gjør først. Det vil si at jeg kan reagere på det de gjør. Fordi jeg har ører overalt i galaksen, og jeg vet nøyaktig hva som kommer til å skje. Ikke nøyaktig, men jeg vet veldig mye om hva som kommer til å skje. Så nå skal da rebellene sende ut sine ledere på oppdrag, og etterpå så kan jeg gjøre det. Så de går først. Hver runde er identisk. Vi begynner med å sette opp missions.
Etterpå så går vi på turgang og sender ut ordre eller gjør missions. Og etter det så sjekker vi runden om det skjer noe produksjon, om vi får nye helter til rådighet, eller om jeg har vunnet. Jeg vinner ved at rundetelleren møter rebell-logoen på den rundetelleren her. Hvis det skjer, så får jeg øyeblikkelig seier. Så imperiet må skynde seg og finne meg og stoppe meg før det skjer. Så nå er det min tid å spille missions. Jeg kan da sende leder ut på disse missions. Og skal se, jeg kan sende ut, ja, her kan Leia gå. Eller Mon Mothma. Nei, Mon Mothma gikk over til den mørke siden. Åh! Ok, Leia går der. Ok, dette er for Chewbacca. Chewbacca, du kan gå der. Jeg trenger et par leder til gode også, men jeg skal se. Inside Rebellion, kan jeg sitte den. Ja, Akbar kan gå der. Åh, skal se. Vi trenger da General Madin og Jan Dodana på den. Sånn. Nå har jeg oppdrag, og så har jeg et par helter til gode. Helterne kan brukes til å sende ut kommandoer, men også stå imot hva en imperium har tenkt å gjøre oppdrag. Så nå har jeg 4 oppdrag. Jeg tror det holder. Ja. Nå vet jeg hva han har planer med å gjøre. Så, jeg har jo da så mission-kort på hånd, som jeg kan gjøre. Og nå vet jeg hvilke helter han har sendt ut og går over på sine missions. Ok, Leia har disse bolene på seg, Chewbacca, og Chewbacca, ja, han skal sikkert tenke til å gjøre noe. Så da sørger jeg for å ha Boba Fett bare tilgjengelig her, tilfelle Chewbacca finner på noe teit noe som må sabotere vel noe, det typiske. Ok, her missions er også. Oi, her var det også en veldig fin til Chewbacca, til Boba Fett. Ok, vet du hva? Jeg tar den. Boba Fett skal få lov til å gjøre den. Skal vi se, der, fantastisk, den er alltid gøy. Så den er typisk Darth Vader. Oi. Ja, kanskje hvis Darth Vader klarer det, så kan jeg bruke den her etterpå. Da må vi finne riktig helt. Aha, disse to heltene kan være der. Skal vi se. Ja, men resten av heltene her, de lar være igjen for å gjøre visse kommando eller stå imot rebellene. Så nå er jeg klar, og da kan vi begynne å spille. Men det er ikke nok med bare å velge missions, det er ikke det som utgjør det. Jeg ser da hvilke helter han har igjen tilgjengelig, og hvilke symboler de har, og jeg ser hvilke symboler han har. Så, kanskje jeg skal drøye det ut litt, for å se om han kan bruke disse til noe annet. Jeg har jo da Chewbacca, som skal sendes ut på sabotasjeoppdrag. Han trenger da muskelkraft, og ser at han har litt muskelkraft igjen i sin ledergjeng. Så jeg må da prøve å få han til å bruke den før jeg får gjort mini-missions. Men, det er liksom med timing og sånt nå, hvilke helter jeg har og hvilke andre ting. Så kanskje jeg har flere missions her som krever muskelkraft, men det ene er viktig enn det andre, så spiller det ene først for å håpe at han bruker de. Og hvis han ikke bruker de, så klarer han det også, så det er sånn vinn-vinn på en måte. Men, jeg prøver nå, Chewbacca, han skal begynne. Han skal gjøre en sabotasjemission et sted. Og da sender jeg selvfølgelig inn på Corellia, for der får han ofte en Star Destroyer. Så, jeg setter den der. Nå kan Imperiespilleren velge å bruke helter sine for å stoppe meg. Så han velger da å stoppe meg med General Veers. Og prøver å stoppe meg i hvert fall. Så da kommer det en sånn roll-off. Og fullføret mission er veldig enkelt. Du tar bare antall symboler på han, og antall symboler på han, og triller en terning per symbol. Hvert symbol her tilsvarer et lykketreff. Og det samme her. Det er lettere å forsvare. For det er han som går inn og prøver missionet, han må få flere symboler enn han som forsvarer. I tilfellet her nå, så er dette en dobbeltsymbol. Så er det 3 mot 1. Chewbacca klarte det. Og klarte da å sabotere produksjonslinja i Corellia. Så det var et veldig bra oppdrag. Og så enkelt er det å spille missions. Hvis ikke han hadde stått imot, så hadde jeg klart uten trill treninger. Og det er kjempeenkelt. Men Chewbacca klarte altså å sabotere Corellia. Og det var ikke helt min plan. Nå må jeg bruke tid og ressurser på å fjerne sabotasjemarkøren. For hele spillet så er det stort sett mission cards som bestemmer hva du kan gjøre av spesielle ting. Hvis noen plasserer en markør et sted, så er det et mission card som var ansvarlig for det. Så det er liksom alltid missions du må spille, og du må ha tilgjengelige missions på hånd for å gjøre det du vil. Men Imperiet har jo da en annen type missions, de heter prosjekter. Her finner du da det store skipet. Her finner du også en ny Death Star og andre fæle ting. Så Imperiet har en egen bunke her med tilgjengelige ressurser for å bygge store ting og gjøre massive ting på en gang. De har selvfølgelig en mission deck her, men det er ikke sikkert du kommer gjennom den. Derfor har de 2 forskjellige bunker for å garantere deg at du får i hvert fall noe som er nyttig, som du må hente og finne. Altså, de her er skikkelig skumle for rebellene. Ok, så Imperiet har disse prosjektene gående for seg.
Jeg har da andre ting. Jeg har da visse mål eller objectives jeg må klare. Men hvis jeg klarer det, så får jeg innflytelse over galaksen, og det hjelper meg å vinne spillet. Så her står det ting som at jeg må starte en kamp, og jeg må ødelegge en Star Destroyer, og da klarer jeg et objektiv. Men det er jeg som må starte kampen, og jeg må vinne. Og han vet jo på en måte hva jeg har også, og han må prøve å unngå at jeg vinner disse små kampene, og ja, det er veldig mye jeg tenker på, og det er veldig kult. Men et spil som dette er jo unngåelig å ha kamp i. Og kampsystemet er kanskje litt rart. Her har vi da oversikten over de forskjellige enhetene til Imperiet. Og her ser du da røde og svarte symboler. Så i kamp så får denne enheten en svart og en rød terning. Men du ser den har rødt skjold, så det vil si at kun røde terninger kan skade denne enheten. Så du bruker liksom røde og svarte terninger om hverandre, og prøver å treffe de riktige enhetene. Så kampsystemet er litt spesielt. Du triller en mengde terninger, avhengig av hvilket skip du har. Maks 5 av hver farge. Så ser vi symbolene. Oi, her er det mye blank, ser du. Dette det gir meg muligheten til å spille taktikkort, og dette gir meg muligheten til å gå over farge, så jeg kan velge å ta en rød skade på den, eller svart skade på den, eller rød på begge. Og dette er kun rød skade. Så delegerer jeg de skadene på de enhetene jeg vil, og så kan forsvaren spille forsvarskort. Og kortene er da sånn her. Du har en for bakke, og så har du en for verdensrommet. To typer kamper, og kortene hjelper deg i å gjøre ting, så man gjør ekstra skade, eller gjør ekstra forsvar. Eller du kan trigge dem ved hjelp av de symbolene der, for å gjøre ekstra mye skade. Så det er litt spesielt, men kampen fungerer helt greit, tar litt tid til, av og til, men det er litt spennende å se hvordan utfallet går, for det i og med at terningen ble vært, så kan du forvente litt merkelige resultater. Sånn som denne X-Wingen her, mot en Super Star Destroyer og to TIE Fighters. Så kan du en runde gå sånn. Skade, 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 skade. Og da kommer jeg bare å tenke på en viss film. Keep firing, asshole! Men Star Wars Rebellion er et gedigent spill. Det tar 3 timer å spille glatt. Og det er kun for 2 spillere, ja. Det står på esken at du kan spille 2-4. Det er tull. Altså, du kan spille 4 eller 3, men da må en av sidene dele oppgavene. Så, ok, Imperiet, ja, jeg styrer bakkefolkene, og du styrer de. Jeg styrer disse kortene, og du styrer de kortene, ja. Og så kan vi kommunisere med hverandre, men se for deg at det er en av de som er litt generte, eller er den ene som alfa-player som tar kontroll, så sitter han egentlig bare og ser på. Så dette er et tomannsspill, med ok, du kan spille på lag hvis du virkelig er liksom inn, hvis alle 4 er inne i spillet og vet hva du gjør for noe, så kan du ha det veldig gøy med et lagspill, men det er absolutt et tomannsspill, så jeg vil ikke anbefale å prøve det med flere, i hvert fall ikke i begynnelsen. Som et tomannsspill, så er dette veldig, veldig bra. Altså, ja, det tar tid, men du føler ikke at tiden går, for du er hele tiden engasjert, det er ingenting ventet tid. Du sitter der og grubler over hva du skal gjøre, hva fienden skal gjøre, hvor det kommer til å gå neste gang, hva som kommer til å skje. Terningene bestemmer veldig mye de også, så har dere full kontroll. Det er så mye å tenke på, og følelsen er så forskjellig av hvilken side du sitter på. På Imperiets side så sitter du her, jeg må skynde meg og gjøre dette før tiden går ut, men altså, jeg har jo litt enhet her, så jeg kan kjenne dit, kan jeg være der, tror jeg. Tja, jeg prøver det. Litt mer avslappet holdning, og så, nå skal jeg bygge denne, uten at han vet det. Jeg føler meg litt cocky, litt kjepphøy. Mens på Rebell-siden sitter der, ok, jeg har en mann der, jeg må få innflytelse der for å klare dette objektivet, altså, ok. Helt der, hele tiden, sånn skikkelig spennende, så, men, jeg kan sabotere den, og så kan jeg gjøre det, da får jeg litt overtak igjen. Men, altså, Rebellen har aldri overtak i spillet her, og det er liksom litt av poenget. Imperiet er stort og massivt av full kontroll, mens Rebellene, de må hele tiden prøve å holde seg i skjul, og gjøre småting her og der, for å sakte men sikkert sabotere Imperiet. Spillet er fantastisk, det er det. Miniatyrene bringer hele spillet til livs, og det er viktig at du liker Star Wars, tror jeg, for å få innflytelse av spillet, eller for å like spillet. Du lager jo din egen historie. Det er lett å engasjere seg med de forskjellige karakterene. Du har ikke alle kjente helterne og skurkene som er i filmene. Så det er lett å lage og bli engasjert i historien. Men jo mer jeg spiller det, jo mindre historie lager meg. Jo, det blir sånn der, nei, ikke ta Akbar fra meg, liksom. Men jeg har på en måte glemt hva man har brukt etterpå. For det viktigste er selve spillet. Spillet er et solid spill.
Med et veldig bra tema selvfølgelig, men det er så mye spenning og frem og tilbake i det spillet her, at jeg synes det er virkelig gøy. Og alle disse mission-kortene her, det er de som de gjør spillet også, for det er de som kan manipulere de vanlige reglene på mange måter. Så, ja, jeg vet ikke, jeg kan ikke skryte godt nok ved det spillet her. Altså, Star Wars Imperial Assault, det er på en måte Star Wars i en eske, men dette her, det er overordnet Star Wars i en eske. Altså, her har du galaksen, og du sender ut masse enheter frem og tilbake, og det er liksom den overordnede utgaven, og jeg liker det veldig godt. Dette har, altså, dette er mitt topp 1 yndlingsspill, tomannsspill akkurat nå. Så, ja, jeg kan ikke skryte mer av det. Det er et virkelig, virkelig bra spill. Så, problemet er at det tar tid å spille, selvfølgelig. Altså, 3 timer, hvem har tid til det? Men når du kommer inn i det, og du spiller det, så får du en kjempegøy opplevelse, skal jeg love deg. Ok, det var Star Wars Rebellion. Denne episoden her er sponset av Gamesonder.no, så tusen takk til de, og sjekk inn på hjemmesiden for å kjøpe spillet her. De leverer nesten på dagen, eller neste dag, mener jeg. Det er vanvittig bra levering. Og hvis du har lyst til å støtte meg, så gjerne sjekk inn på min Patreon-konto. Der kan du også legge frem din stemme på hvilke spill jeg kan anmelde neste gang. Og jeg har en lang liste med spill som du kan stemme på, så hopp inn der og sjekk hvordan du kan støtte meg der. Ok, tusen takk for at du så på. Husk å spre ordet og gjerne kommentere hva du synes om videoene mine. Og inntil videre så håper jeg det var veldig gøy med å spille ordentlig gode spill. Vi snakkes!